må du ta på deg lue og votter. Hold deg god og varm. Du er henvist til utredning i pakkeforløp for lungekreft. Det betyr at du skal gjennom en rekke undersøkelser og samtaler på sykehuset for å finne ut om du har lungekreft eller ikke. Pakkeforløp for lungekreft varer i 35 eller 42 dager. Målet er å bidra til rask, trygg og forutsigbar utredning for deg som pasient. En av undersøkelsene du kan bli innkalt til er PET-CT. Denne undersøkelsen viser hvor i kroppen det kan være opphoping av kreftceller, og hvor det eventuelt kan ha spredt seg. Før undersøkelsen er det viktig at du holder deg varm og ikke fryser. Du skal heller ikke drive med hard fysisk aktivitet de siste 24 timene før undersøkelsen. Du skal faste minimum 6 timer før oppmøtet. Med faste mener vi at du ikke skal spise, drikke, suge pastiller, tygge tyggegummi, røyke eller snuse. Rent vann uten kullsyre og tilsetninger er lov. Du skal drikke minst en halv liter lunkent vann i fastetiden. Medisiner kan tas som normalt, men dersom du står på diabetesmedisiner, må du fortelle oss om dette 5 dager før undersøkelsen. Har du allergier, infeksjoner eller er forkjølet, må du gi beskjed til oss før du kommer til sykehuset. Kan du få lov til å ta deg på beina? Når du kommer til avdeling for bildediagnostikk, vil vi veie deg og måle deg. Du er fastende i dag, Knudsen. Vi stiller også spørsmål fra et spørreskjema. Vi måler blodsukkeret ditt. Et normalt blodsukkernivå er nødvendig for å gjennomføre denne undersøkelsen. Ja, blodsukkeret ditt er veldig fint, det. Har du diabetes, må du regulere blodsukkeret før oppmøtet. Du får en veneflon i armen. Via denne veneflonen får du en blanding av druesukker og et radioaktivt stoff. Det er viktig at du slapper godt av nå, og det er viktig at du ligger helt i ro. Og det er ikke noen bivirkninger av det jeg setter, så det er viktig at du slapper godt av, og ikke prater med meg da, hvis du ikke må. Mm. Etter injeksjonen venter du 1 time i sengen før undersøkelsen kan gjennomføres. Da skal du ligge helt i ro, og ikke lese eller se på mobil. Etter en tur på toalettet, blir du lagt i PET-CT-skanneren. Veldig viktig at du ligger stille. PET-CT-skanning viser tredimensjonale bilder av celler med unormal høy aktivitet. Dette er en av de mest avanserte bildediagnostikkene vi har. Den brukes ikke til å stille diagnose, men er nyttig for å kartlegge hvor i kroppen det er aktive kreftceller. Sukkeret merket med radioaktivitet tiltrekker seg celler med unormalt høy aktivitet. Er det opphoping av kreftceller, vil disse lyse klart og tydelig på bildene. Undersøkelsen er smertefri og varer mellom 30 og 50 minutter. En lege ser på PET-CT-bildene mens du venter. Er det nødvendig, blir det tatt flere bilder. I orden, da skal du få lov til å dra hjem. Da er vi ferdige. Etter undersøkelsen kan du reise hjem. Det radioaktive legemiddelet er svagt, helt ufarlig og er ute av kroppen etter 5 timer. Unngå langvarig kontakt med barn og gravide de første timene etter injeksjonen.